aktuelle topkamp i Parken mod FC Midtjylland på søndag. Hvilke forventninger går du frem mod det opgør med? Jeg forventer at vi går ut og presterer på samme nivå som mot AGF. Måske enda bedre. Da skapte vi mange nok sjanser til å vinne kampen. Og det var god intensitet, og alle var offensiv i hodet. Så vet jeg at som lege så legger vi på noen prosent på hjemmebane, og det håper jeg at vi kan vise fansen. Der skal jo ikke meget hjernekapacitet til å regne ut at det er en viktig kamp, det her. Hva kommer det til å bety for kampen, tror du, at der er så mye på spill? Det er alltid svært å si på forhånd, men jeg føler at vi har i FCK-spill mange av de type kampene her, hvor vi har kniven på strupen på et vis, og det har vi litt, særlig hvis vi skal i hvert fall unngå at Midtjylland får tre, da blir det svært å stå med den pokalen til slutt. Men jeg synes vi har vært gode over lang, lang tid. Hvis du tar de siste to månedene før jul, vi har hatt en god oppstart, og vi gjorde det fornuftig i Aarhus, så jeg ser liksom ingen tegn på at ikke vi skal gjøre en god kamp, og så vet vi at alt kan skje i halv 50 minutter. Det kan være stang inn, stang ut som avgjør det, men jeg er rimelig fortrøstningsfull. Hvilken betydning har det? I har den her kamp på hjemmebane? Statistisk sett så er vi jo som alle andre hold litt bedre på hjemmebane enn utebane, så det er vi glad for. Hva blir, altså nå sier du at I skal ta noe av det med fra Aarhus og prestasjon, men hva skal I bygge på i forhold til den prestasjonen? Forhåpentligvis siste pasning og avslutningene våre, det var få som traff innenfor målerammen. Programmet presenteres av Unibet, sportsbetting på mobilen.